som velkommen til en ny video med kanalen. I dag så skal vi spille et spill som heter Project Flight Simulator. Eller bare Project Flight. Dette et spill som koster 50 Robux. Men det veldig realistisk, veldig bra. Og i dag skal vi fly etter 2 eller 3 fly, jeg vet ikke helt. Men la oss bare hoppe rett inn til det. Så jeg choose flight mode. Jeg har lyst til å ha career. Men akkurat nå tar han bare free flight. Wow. Det var kult. Det der flyet ser fint ut. Det der flyet. Ok, hvem bryr seg? Ok. Da har vi det flyet. Se på den. En liten... jet, kan man si da. Så skal vi velge en wrap. Den var fin. Nei, det blir den. Hvor skal... vi kan... jeg tenker, hva må vi bare starte i London, og så ser vi hvor vi flyr. Ja, og her det gates. Ja, ok, vi bare spawner der. Ok, nå vi her. Dette her ser så bra ut, se på dette flyet. Dette flyet helt nydelig. Så, la oss starte våre motorer. Når du kan se i hjørnet, så kan man si at motorene begynner å varme, eller varme opp. Det var litt rart å si. Men nå begynner de å bli fullt opp. Så, nå våre engine-er fulle. Men nå skal vi taxie eller rulle til rullebanen. Bare se på disse detaljene på dette flyet. Etterpå skal vi nok fly et passasjerfly. Se der. Der kommer det et fly til å lande. Eller kommer det til å lande? Den går ikke for en bra approach, eller hva det heter. Men imens med taxi ut, kan vi bare se på hvor fin detaljer dette er. Dette er ikke engang maks bra detaljer. Dette er ingenting forhold til hva han egentlig kan gjøre. Dette her et veldig realistisk spill, kan man si. Så nå tar vi av pushback. Og nå tar vi opp den kraften. Og nå skal vi kjøre til rullebanen. PTLPP. Fly 4540. Vi kan vi ta av nå. Vi spør veldig fint, så dere burde si ja. Hvis ikke, så kommer alle til å angripe dere, alle som ser på denne videoen. Så please, la oss ta av. Dette er Tone som snakker til deg. Nå kan du ta av, for du er veldig skummel. Hehehe, jeg visste det. Ok, alle sammen, nå er det på tide. Så, hvorfor? Så, nå blir det kule. Så nå skal han ta bare flaps. Det står hans land, men det er noe sikkert å ta opp. Vi trenger... det så dere. Ok, hva er ikke det? Uansett, vi trenger noen spoilers. Det tror jeg ikke. Så, nå tar vi full kraft. Dette er så kult. Ok, la oss ta av nå. Dra opp. Vi skal ta en fin landing. Fin landing. Holder vi på nå. Nå begynner vi altså å vikke for en tailstrike. Det er en nydelig lande. Vent, la oss se når hjulene går rundt en sånn. Wow, dette spillet er alt for realistisk. Og så lukker han seg. Wow.
Hvor burde vi... Oi, oi, oi. Tenke... Hva med Tivat? Nå skal vi ta for flaps, så de går opp. Og ja, her bruker vi våre rudders. Fun fact, jeg er veldig interessert i fly. I fly. Så dette spiller altså perfekt for meg. Ikke forventet mye av meg når det gjelder landing og alt det, for det er det ikke. Vent! Autopilot! La oss prøve autopilot, ok. Her... Jeg skjønner litt, så... Altitude... Det tenker jeg er bra, så... Sånn det her... Sånn! Oi, sorry! Heading... Der... Og så noe speed kan være cirka det, og så setter vi det, så trykker vi på A. Hva skjedde? Åja, ok. Senere beveger han seg av seg selv. Åh, dette er liksom... Nye planer alle sammen, hør her, dette er helt nye planer. Nei, jeg vil ikke ha det. Jeg ønsker på å trykke på A. Så snur vi bittelitt til siden der, så tar vi heller der, og så tar vi Z. Sånn, vi bytter til... Eller bytter, ja, med orakka. Jeg vet ikke, jeg tror jeg sa det feil for meg, helt ærlig, men liksom, ja. Jeg tipper at vi kanskje ses nå borte på rullebanen. Eller nå skal lande. Jeg er ikke helt sikker, så det er det for å se på. Det der... Men hvor er rullebanen? Herre min, jeg tror det er der. Jeg tenker at vi kanskje burde gå litt nedover. Fordi... Akkurat nå, så... Går vi ikke... Så... Med altitude kan jeg bare skru av det hverandre. Sånn, så tenker jeg noe lignende, sånn så det, så vil jeg heller at du skal være sånn, så tenker jeg noe sånn så det, og så setter jeg den, pluss det du ville ta vekk, fordi så tar jeg deg cirka sånn, ok. Ok, skru av autopilot, for vi må gå inn for en landing. Så, ok, først skru ned farten. Farten, ta, oi, musensiviteten min, mye lavere, spoilers, på det der, land, sånn, og så vår landing gear, så kan kameravinkelen vår sånn, så begynner vi da, for vår rolig landing, vi er på private, dette er en private jet, så vi kan ikke messe dette opp. Se, jeg har lyst til å beholde jobben min, liksom, så you can't blame me, right? Ok. Dette er litt scary. Bittelitt scary Larry! Jeg husker når jeg spilte det spillet på en video. Scary Larry. Uansett, så jeg tenker vi må gå for en butter landing. Og forresten, kommenter hvis du har lyst til å se mer av dette her spillet, og jeg synes dette spillet er knallgøy. Uansett, ta på brakes, jeg må snart gå ned for en full reverse, sånn, pushback. 150, 50, butter. Hva er det, det er en butter? Hva som skjer? Det er butter. Åh, vent! Traff jeg halen, ødela jeg nettopp. Ødela jeg nettopp alt nå. Jeg tror han traff halen. Nei, jeg kan ikke ha gjort det. Det var i alle fall better! Og det er bra for meg. Men nå tenker jeg at vi burde kjøre litt større fly. Så jeg tenker... Nei, du må tenke nå. En 787. Åh,
Ok, la oss se. Kult. Åh, det var fin. Ok. Damn, British Airways, New France. Åh, det Manchester City, KLM. Det Norway. Norwegian, enkleste valg I mitt liv. La oss ta Gran Canaria, så tenker jeg at vi flyr til Southampton. Det det jeg tenker I alle fall. Ok. Jeg tenker ikke... Oh, det Spirit, ok. Oh my god! Se på dette fine flyet! Dette her flyet... En ille. Uansett, uansett, skru på denne, disse. Se, nå skrur motoren seg på. Ja. Så vi flyr til Southampton, tenker jeg I alle fall. Så pushback med, ja da, skulle ønske Harlen hadde sett ut av det ekte flyet. Og det gjør det ikke, dessverre. Det litt skuffende, det må dere se si nå, men det litt skuffende at halen ikke det skal se ut, for den ser egentlig ikke hvit ut I virkeligheten, men de ikke norske, så liksom, de som lager dette, tror de amerikanske, men don't blame me or anything, jeg vet ikke. Jeg vet, hvorfor skriver de ears? Og bare liksom ikke not eller nei, det kommer til å ha meg som osikker. Men det airspeed og derfor du snart nå så tenker jeg at vi bare kan bryte en liten regel nei, ikke så stor jeg går med hjulene var til å bli ødelagt eller noe håper ikke ut igjen brakes Sånn så tenker jeg pushback, så tar jeg den på max. Flaps. Sånn. Landing. Så håper jeg at vi overlever dette. Skru av den. Og nå risikerer vi alt. Veldig kort. Nei, men dette burde jo greie ganske enkelt. Men husk ikke tail strike. Viktig. Bare med en tailstroke, så ligger vi dårlig an. Tar over. Sånn, og tar vi sakte. Og Golia, sånn profesjonell pilot. Sånn, ja. Og så tar vi inn de super duper realistiske hjulene. Åh, det får gås ut. Uansett, Nå flyr vi dit. Denne videoen måtte ta... Stopp eller det. Sånn, nå starter jeg på ekte. Start! Nå tenker jeg... Denne videoen har tatt mye lengre tid enn det kommer til å være for dere. Sånn. Nå har jeg recordet I nesten 20 minutter. For dere kommer kanskje videoen til å være I sånn 15 minutter. Og jeg skal sikkert fly til fly eller noe. Ja. Jeg lover at denne videoen, denne videoen kommer nok til verdens beste thumbnail. Fikk et kvalitetsbilde. Og det virker kvalitet, ser. Det smeder perfekt. Jeg greier ikke å snakke lenger. Er jeg den eneste, eller? Jeg visste faktisk ikke helt at Norwegian brukte Boeing 747-8. Jeg trodde at de brukte en Boeing 737, eller noe sånt, eller kanskje en Airbus, men jeg visste ikke at de brukte et... Ja, dette jo ganske stort fly, da. Dreamliner. In my opinion, så synes jeg I alle fall at SAS litt bedre in my opinion det synes I alle fall jeg
Jeg bør nok ta vekk det der autopilot-greiene og begynne å være en ekte kaptein igjen. Ranser rullebanen. Ok. Og da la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 . Her er 2D-rullebanen. Så, flaps. For landing mode. Spoilers, landing gear, kamera mot 7, skru den, den der, skru ned til, ja, noe sånt, og så går jeg, det der er landingen, men jeg kan ikke, er det et fly? Oh nei, det kom et fly, du måtte, ok, nei, faktisk, jeg trenger å dodge den her. Ja. Uansett. Oi, oi, oi. Jeg begynner å gå litt saktere enn jeg mente. Jeg kommer nok til å gå litt saktere. Tenkes. Ok, Norwegian. Jeg skal lande typisk Norwegian. Cirka. De pleier å ha sånn good landing, cirka. De pleier liksom ikke å better. De pleier å ha med sånn good og, eller average. Og så jeg skal prøve å få en good end, men hvis jeg får en better end, så er jeg fornøyd. Så synes jeg liker better. Ok, jeg vet ikke, jeg er trøtt eller noe. Ok. Jeg tar push, jeg vet ikke hvorfor jeg tar pushback. Det er bare fordi det at det går litt sakte. Jeg trenger pushback, og det kan bare gå break. Og mine spoilers eller noe sånt går på reverse eller noe sånt. Så jeg har brakes, oi, brakes på. Nå går vi ut vann. Hvordan var det better? Jeg mente ikke. Sånn, perfekt. Dette er for enkelt. Dette spillet. Too easy. Nei, bare tull. Dette her er fortsatt et veldig vanskelig spill. Dette er mye vanskeligere enn PTFS. Tror det er det det heter. Så vi skal ta det siste fly, så er den videoen over, dessverre. Ok, alle sammen. Nå er det på tide. Og avslutte dette. Det er der til Gravik. Hva er det nå? Ok. Oi, kom. Oppa. Pappa, fjok. Vi brenner. Nei. Dette kan ikke. Hva? Nei. Vi må snu. Med en gang. Vi kan ikke gjøre noe. Å nei! Motorene våre bare slutter å funke. Landinger. Spoilers. Hva enn? Spoilers. Ingenting funker. Hæ? Nei. Stopp. Nei. Hvorfor funker ingenting? Jo, litt funker. Nei, please ikke. Nei!